Velkommen til femte episode av Holzweiler Podcast. Jeg heter Nikolai og jobber med produksjon av content I Holzweiler og skal lede gjennom dagens episode. Podcasten vår kommer til å handle om mye forskjellig, litt om mote og om de ulike prosessene innad I Holzweiler, som designprosesser, produksjoner av visninger og kampanjer. Men podcasten vil også handle om kultur og om spennende møter med ulike folk I ulike deler av verden. I dagens episode så skal vi snakke med Ali Gallefoss, som en kunstner basert I Oslo. Ali har en bachelor fra kunsthøgskolen I Bergen, hvor han har studert møbel- og interiørarkitektur. Han har nå begynt på master I samme studieretning på kunsthøgskolen I Oslo. Ali har hatt flere utstillinger både I Norge og utlandet, og har I tillegg gjort et kunstsamarbeid med Holzweiler, som vi selvfølgelig skal høre mer om I denne episoden. Ali en kreativ og glad person. Han beskriver seg selv som rolig på utsiden, men kaotisk på innsiden. Ali en hardtarbeidende kunstner som får til det han vil. Ali, hva synes du om introen min? Var den bra? Du leverer mye bedre enn jeg ville forventet. Synes du det? Ja. Hvordan har uka di vært så langt? Ja, jeg går jo på skole. Ja. Første år på master på kunsthøgskolen. Og det, akkurat nå så det mye press. Vi har... Vi har en lærer som forventer mye av oss, og vi skal til London og møte, ha et kurs sammen med IDEO, som en av verdens største designbyrå. Shit. Og når det sies I klasserommet at nå skal dere fremføre for 60 ansatte, CEOs, bla bla bla, fra Dubai og alt mulig, så det en stor fotball. Hvis du begynner å søke på sånn, de mest vanlige symptomene på stress, så det liksom, ja, da kommer det opp Ali Gallefoss. Ja, du nevnte jo for meg før vi begynte å spille denne episoden her, at du fort kan bli litt stresset og ha mye nerver. Ja. Tror du det litt sånn typisk kreativ folk? Veldig usikker altså, ja. Men altså, jeg kan bare relatere til meg selv. Det en blanding av forventninger og at man har, ja, altså, man har veldig høye forventninger til seg selv. Men har du høye forventninger til deg selv som menneske, eller det liksom med tanke på kunsten du driver med? Både og. Ja. Men altså, man vil jo være et bra menneske, men og på samme tid levere ja. På et høyt nivå. Det altså av designere og kunstnere nå så det å bare lage ting når man går på et sånt studie så jeg går på man må ha noen kontekst og for at man ikke skal bare produsere ting ting etter ting etter ting. Ja. Kunst det noe du har vært interessert I hele tiden eller noe som har kommet sånn med de siste årene? Jeg har egentlig aldri vært interessert I kunst. Du har ikke det? Jeg vokste opp med en mor og tre søsken, og bodde veldig lite, og vi hadde ikke akkurat så veldig mye kunst på veggene. Så det var liksom aldri en, altså, en verden som jeg ble introdusert for. Så det begynte jo egentlig med at jeg følte at jeg skilte meg ut på grunn av min kulturelle bakgrunn. Jeg skilte meg liksom ikke ut på noen annen måte enn at jeg var bare, at jeg hadde en annen hudfarge. Og etter hvert så I begynnelsen så var jo det altså man kunne bli mobbet og alt mulig, men etter hvert så fant jeg ut at jeg kunne like greit bare skille meg enda mer ut. Ja. Så da begynte jeg å kle meg annerledes. Det skjedde ikke før sånn I 10. klasse eller noe sånt. Og da merket jeg at plutselig folk så meg på en annen måte og jeg følte en eller annen respekt for andre mennesker som jeg ikke følte før da. Plutselig så var man en del av de
populære og ja. Liksom ja, det var en retning som gjorde at jeg begynte å jobbe med klær og etter videregående, og så igjen så møtte jeg de mennesker som har hadde interesse eller studerte kunst, og så endte jeg opp på kunsthøyskolen i Bergen. Så det å kunne ha en kolleksjon sammen med en liten kolleksjon sammen med Holzweiler nå, er jo veldig spesielt, veldig stort. På samme tid så føles det veldig naturlig, siden jeg har jobbet med altså som innkjøper i veldig mange år da. Så har jeg det har på en måte vært hovedinteressen min når det kommer til altså estetikk, design, alt mulig. Det må vi snakke litt mer om. Du har jo nå gjort ganske mye forskjellige ting i samarbeid med Holzweiler. Hvor er det hele startet egentlig? Altså samarbeidet mellom deg og oss. Det startet i august i fjor. Da var det en god venn av meg, Patrick, som hadde tipset om at jeg kanskje var en aktuell kunstner å gjøre et samarbeid med. Og veldig kort tid etter det så ble jeg kontaktet av Susanne, tror jeg det var, og fikk en pitch om at kan vi gjøre noe med avkapp eller med deadstock, altså noe med det. Og så tok jeg og siden vi bare hadde to uker, eller jeg hadde to uker. Du fikk to uker deadline på å lage kunstverk. Ja. Hvordan synes du det var? Jeg hadde akkurat begynt på skolen. Ja. Hadde gledet meg veldig til det. Så og tenkte at all min energi skulle gå til å være en flink student. Da måtte jeg jobbe da, altså timene før skolen. Jeg dro ut på Helsfyr, hos Billedhøyreforeningen har støperi der, og de jobber med stein, altså steinhugging, stein. Ja. Så dro jeg ut dit og jobbet fra 6 til, ja, frem til jeg måtte dra til klokken 9, med å hugge stein. Og så etter skolen så satt jeg hjemme i stuen og tovet, altså nålefiltet sammen skjerfene. Oh, ja. Deadstock-skjerf til det som ble utsiden av den skulpturen som jeg endte opp med å lage. Dagen etterpå så leverte jeg masse forskjellige skisser på hvordan denne skulpturen, eller disse skulpturene, skulle se ut. Eller kunne se ut. Det som er så fint i alle prosesser vi har hatt der, det er at de, Susanne, Andreas, alle sammen bare gjør det. Du får gjøre akkurat, eller jeg har fått, du fikk gjøre hva du ville. Jeg har på en måte gjort akkurat det jeg ville. Selvfølgelig har jeg vist de noe først, og så, men de to ukene som jeg har jobbet intenst med å lage det her, dialogen min var jo i hovedsak med Susanne i den perioden her. Og hun visste jo ikke, hun hadde sett noen bilder av liksom skjerfene som var litt sånn tovet sammen, og steinene som jeg fant i en container da, som definerte størrelsen på skulpturen. For jeg sa det at hvis jeg finner, altså de steinene jeg finner, hvis de er små, så blir det, kanskje det blir flere små skulpturer, eller det blir bare en pitteliten en. Hvis de er større, så kan jeg dra det opp i skala. Det, altså materialene definerte egentlig hva det ble. Kult. Så ikke bare skjerfene som ble brukt i kunsten er deadstock, men også steinene på liksom... Ja, det er ting som på en måte er kastet, som de ser på, altså om det har fått
om steinen har fått et hack i seg, eller om de bare de tenker at det her kan ikke vi bruke, så de kaster det. Og så er de veldig åpne til å slippe til kunstnere eller noe som kan ta bruk av det. Da. Hva er det du blir inspirert av? Sånne mennesker som deg. Åh, fy søren, det var riktig svar. Veldig mye norsk natur, men altså, jeg føler at en abstrakt norsk natur er mye av det tingene mine ser ut som når det er på en måte ferdig. Ja. Troll kan jeg være inspirert av, gamle eventyr. Når jeg ser på kunsten din, så ser jeg, den ser veldig sånn leken ut, hvis du ser hva jeg mener. Den er sånn der, det er ikke så mye rette linjer, det er litt sånn bølget og litt sånn der, veldig lekent og gøy da. Mm. Altså jeg er ekstremt seriøs, altså jeg jobber hardt og veldig målrettet for å komme der jeg vil, men jeg har en litt sånn fuck it attitude når det kommer til det, fordi at jeg er i en bransje nå som jeg i utgangspunktet ikke kan så veldig mye om, eller ikke kunne så veldig mye om. Og jeg lever fortsatt litt på den der at jeg later som jeg ikke kan noe. Så derfor så gjør det ingenting om jeg gjør noe feil. Okay, og da kan jeg egentlig bare gjøre akkurat det jeg vil. Og jeg merker det at når jeg gjør akkurat det jeg vil, det er da folk, det er da inboxen min blir full av, hvor kan jeg kjøpe den? Kan jeg kjøpe den der? Er det sant? Og det kan være en idé som jeg har brukt ekstremt kort tid på. Kanskje den har blitt, altså den har jo selvfølgelig blitt utviklet gjennom at jeg har brukt tid på studiet og lært med de grunnleggende tingene som man burde kunne, men det å bare bryte helt med det og ikke være han som tegner en stol i løpet av karrieren sin og that's it, det jeg vil egentlig bare ha det gøy. Ja. Og jeg gjør det som faller meg inn. Og altså når man går på skole så må man legge ekstremt mye på en måte bak en ting. Du kan lage en stol og så må du ha en historie eller en backup. Jeg har masse gutter som backer liksom den stolen som bare står der bak og bare ja, den stolen altså det kan bare være en stol og veldig ofte er det det folk lager noe. Og så skal de legge på en tyngde, eller en historie. Det er bare en muntlig eller en skriftlig, jeg vet ikke. Det er bare, av og til så kan du bare skrive, stol, laget i går. Det er veldig sant. Så, altså, så befriende å tenke sånn. Så altså, vi er jo ikke så veldig flinke egentlig. Vi, ingen av oss, møbeldesignere eller kunstnere, så alle kan gjøre det. Ja. Det er bare det at det er veldig få som gidder å gjøre det. Ja. Det er veldig få som gidder å lage de tingene jeg gjør. Ja. Det er derfor jeg gjør det, for jeg ser en mulighet til det. Mm. Det er veldig få som gidder å stå og hamre i en stein i flere dager for at det skal bli en stol. Også vil folk ha kanskje en fast inntekt også. Ja. Det er jo også noe. Nå har vi hatt med kunsten din til litt forskjellige steder. Ja. Vi startet vel i Oslo, så var den i Paris, var det? Ja. Og så København, og så skal den vel litt forskjellige steder senere. Er det noe du liksom hadde sett for deg at kom til å skje når du sto og lagde den? Absolutt ikke. Jeg tenkte det var en utstilling som skulle være i et par dager, kanskje en uke. Og det var det. Jeg forventet ikke responsen. Og at liksom veldig kort tid etterpå så var den i Paris. Og så plutselig så får man beskjed om at Ali, du skal være med ned til Beijing. Vi hadde jo med til Beijing også. Det var du også med. Jeg var også med til Beijing. Du fikk lov. Bare på grunn av meg. Ja, det er sant. Takk. Er du glad for det? Veldig glad. Ja, veldig bra. Takk for at du dro med deg. Ja, nei, men så plutselig var han der, og plutselig så står jeg på en av de butikkene som jeg kanskje
på en måte har blitt inspirert av, fordi at liksom, ja, det er sånn konseptuelt, så er det, ja, det er en av de få butikkene jeg kan gå inn i og fortsatt bli inspirert. Jeg trenger ikke å se på klærene engang, man bare ser på installasjonene som er der, og man kan gå i kaféen, den kule kaféen, og så tar man med seg noe, en god kaffe og en liksom tørr kake, og så er det good. Ja, fordi du hadde jo med kunsten til Beijing, og så var det Dover Street Market som ville ha kunsten inn i butikken sin. Til de som ikke vet helt hva Dover Street Market er, hva vil du liksom, hvordan vil du beskrive den butikken? Altså, det er en installasjonsbasert butikk. For å på en måte ta folk med inn til Beijing-butikken, altså det er jo i London, og i Shanghai, og i Ginza, og ja, i New York også, tror jeg. Ja. Men i Beijing så kommer du inn, og så er det liksom, først du ser en 2 meter høy elefant, som bare står midt i rommet. Og nesten alle merkene som er representert der, lager en egen installasjon til Dover Street, altså spesifikt for den butikken. Ja. Så klærene henger i et stadig skiftende miljø hele tiden. Og de var liksom en av de første som begynte med det her. Mm. Vi holdt jo da på, husker jeg, ganske sent på natt den ene dagen med å sette opp kunsten. Og så var det vel dagen etter, eller 2 dager senere, hvor vi hadde et event med masse presse i butikken, og en middag med hele pressegjengen. Følte du litt på nervene da, når du plutselig skulle være med på litt intervjuer, snakke med folk om kunsten og så videre? Ja, du har jo mest sannsynlig et klipp der som kan beskrive hva jeg følte da. Vi kan høre på det nå, faktisk. Ja. Her er det. Ja, faen, nå begynner jeg å få panikk, ass. Det er morsomt. Det er morsomt. Fordi jeg husker at vi kom opp i butikken under eventet, og så trodde du at du skulle tale. Husker du det? Ja. Det er en sånn ting som... altså, jeg er jo alltid i en spotlight, sånn i hverdagslige situasjoner. Jeg elsker å snakke om meg selv og ha all oppmerksomheten. Men med en gang man skal på en måte levere noe, det kan være liksom at man, jeg kan sitte og liksom entertaine i en evighet, og så hvis med en gang noen sier at jeg skal si noe seriøst, så bare freaker jeg helt ut. Jeg vet ikke hvorfor, men det er sikkert dårlige erfaringer fra når jeg var yngre. Blir du veldig preget av hvilke rom du sitter i? Altså miljøet rundt deg når du skal jobbe med for eksempel kunst eller skoleoppgaver? Ja. Det er også liksom sånn, vi har et sånt slags nesten sånn bur, sånn typ stillerom, inne i klasserommet. Og der har vi ofte litt sånn, denne uken her, så er det gjennomganger der. Og da bare merker jeg at det er stokk seg helt for meg, fordi det føler liksom du er sånn liksom klaustrofobisk, alt er bare hvitt med sånne neongrønn sofa, og det funker ikke, altså. Nei. Jeg foretrekker at det er litt varme, og at sånn som her. Ja. Ser du på deg selv som en introvert person, eller ekstrovert? Jeg er jo den her klassiske, vil jeg tro, introvert, ekstrovert, eller? Sosial introvert. Ja, eller egentlig ikke. Nei. Men det er liksom, hvis jeg kjenner de jeg snakker med, så er jeg ekstremt ekstrovert. Okay. Da er det alltid, det handler alt om meg, og det snakker jeg som bare det. Sånn som nå. Ja. Men hvis jeg møter nye folk, så er jeg ofte veldig hans stille. Ja. Veldig ofte så handler det faktisk om rommet. Ja, hvis, okay. Hvis du kommer inn på et forspill, når du har suttet lenge nok i det miljøet, så er det plutselig, er du en del av, da har du liksom tatt din plass i rommet. Du trenger jo ikke å snakke med noen eller noen ting før det skjer. Men plutselig så er det sånn, åja, nå føler jeg meg komfortabel. Sant, nå kan jeg begynne å snakke med folk da. Så er det en godt poeng.
Bli varm I trøya. Det var bra. Ja, det likte jeg. Vi må nesten runde av, men det noe du har lyst til å tilføye til slutt? Vær så god. Skal jeg tilføye til slutt? For at dere fikk lov å være med. Å, ja. Ok. Takk for I dag. Takk for at du kunne bli med. Det var Takk for veldig, at jeg fikk lov å komme. Det var superinteressant å høre litt om hva som foregår inn I hodet til en kunstner. Takk til alle som hørte på podcasten I dag, og så snakkes vi I neste episode.